Så i forrige video så hintet jeg om at for å lage sykt digg surdeigsbrød, så må man jo ha en sykt smooth surdeigstarter. Og det er veldig myteomspunnet det her med startere. Folk snakker liksom om startere som det er den hellige gral, hvor du må ha helt perfekt lysforhold, lydforhold, temperaturen må være helt sånn perfect, må ha materutiner on point, og kanskje skal spille litt sånn Vivaldi i bakgrunnen. Men helt ærlig, så er det er ikke sant. Faktisk opplever jeg at jo mindre du tenker på starteren din, jo bedre har den det egentlig. For surdeig er jo sånn man lagde brød i gamle dager. Det er jo, du kan se for deg liksom bakekjerringa som står på et eller annet kjøkken, og det er liksom dritvarmt, for du har en vedovn der, og, men det er vinter ute, og så har du bakt brød, og så hiver du litt sånn ekstra mel oppi den der boblende gryta som står inne i hjørnet der. Og det er liksom den samme viben der, da vil jeg liksom at folk skal ha med seg inn i sin surdeigsrutine. Bare chill litt. Og oppskriften på en surdeigstarter er veldig lett. Det er mel og vann og 7 dager cirka. Det er veldig lite du trenger, annet enn veldig mye tålmodighet. Og i tillegg til mel og vann, så trenger du noe å ha det i og noe å røre med. Og så anbefaler jeg kanskje å bruke en vekt. Ok, så nå skal vi starte med dag 1 med å lage en surdeigstarter. Jeg liker å bruke 2 forskjellige mel. Og jeg liker å bruke et litt fint mel og et litt sånn ordentlig grovt mel. Fordi jeg føler at jeg både får en ganske smooth konsistens på starteren av det. Men også fordi hvis du bruker for eksempel grovt sammalt mel, er det så mye ting oppi her som de bakteriene i surdeigstarteren spiser på. Så jeg liker å ha den, men jeg liker ikke bare å ha den, for det synes jeg blir for, det blir for sandete på en måte. Jeg begynner med 25 gram grovt sammalt rugmel. Du kan bruke grovt sammalt hvetemel, du kan bruke grovt sammalt speltmel. Og så tar jeg 25 gram siktet, dette er speltmel, men du kan ta siktet hvetemel eller siktet noe annet siktet mel. Sånn, 50 gram mel til sammen, 25 av hver, og så tar jeg 50 gram vann. Sånn. Og så er det viktig bare å røre om ordentlig godt. Du skal ikke ha noe tørre partier nedi her. Sånn. Og jeg bruker en liten sleiv til å røre med. Jeg hørte, det var noen som fortalte meg en gang, at man ikke skal bruke en metallskje til å røre om i surdeigstarteren sin med. Og jeg vet ikke om det er noe hold i det, jeg har brukt metallskje mange ganger. Men litt sånn for good luck, så liker jeg også å bruke denne tresleiven her da. Kanskje det er et kjerringråd, det er noe hold i, men ja. Her har jeg da surdeigstarter dag 1, som egentlig bare er en røre. Tenk havregryn, eller cupcake-røre, eller vaffelrøre, et liksom sånn, et sånt sted mellom der. Bra. Og så anbefaler jeg å putte på et lokk. Nå har jeg ikke noe lokk til det, for det er bare vanlig kjøkkenglass. Så jeg pleier å ta litt plastfolie sånn, som jeg bare bretter den. Og så legger jeg oppå der. Det er veldig viktig å ikke legge oppå sånn at det skal komme luft både inn, og det skal komme luft både ut. Men du legger lokk oppå sånn at det ikke skal komme insekter inn, og for at den ikke skal bli helt dehydrert. Men det er veldig viktig å ikke hermetisere den fra luften rundt, fordi den bruker både bakteriene begynner å gro både på grunn av melet, og den liksom naturlige bakteriefloraen som ligger i melet, men også bakteriene som ligger rundt i lufta. Ok, da er den klar, og da skal den få lov til å stå og godgjøre seg i 12-24 timer. Og etter 12-24 timer, da vil du ha noe som ser ut som dette her, kanskje. Det er ikke så mye. Du kan se, kanskje skimte noen få bobler langs her. Denne her lagde jeg for nesten 24 timer siden. Kanskje 22-20 timer siden. Så den her er jeg veldig klar for å få inn litt nytt mel. Og det jeg da gjør, er at jeg, og dette er veldig viktig, du tar ut en del av melet, en del av røra, før du tilsetter noe nytt. Så excuse me, jeg skal bare hente søppelkasse.
Siden jeg blandet det her i går og vet at det er ca. 100 gram oppi, så vil jeg kvitte meg med halvparten, og da skal det gjenstå 50 gram. Right on the dot. Og nå er det 50 gram starter nedi her, og litt på utsiden også faktisk. Og da skal jeg tilsette, akkurat sånn som i går, tilsette 50 gram mel og 50 gram vann. Og da fortsetter jeg med å ta halvparten av hver. Sånn, og 50 gram med vann. Og igjen, sørg for at det ikke er noen lommer med tørt mel som ligger nede der, for det kommer ikke til å bli inkorporert ordentlig. Sånn. Da er vi her på dag to. Setter vi på det litt provisoriske lokket igjen, og så lar vi den også stå i 12-24 timer. Yes! Og nå er vi på dag tre. Og da begynner vi å se at det begynner å bli litt aktivitet nedi her. Det som skjer i en surdeig er jo at bakteriene nedi røra begynner å produsere CO2 og slipper ut gasser. Og det som da skjer er at deigen begynner å utvide seg og nesten heve seg litt. Det er akkurat den samme funksjonen som skjer i en surdeig når du tilsetter den i en surdeig. Det er derfor dette er hevemiddelet. Så her kan vi se, her begynner det å bli litt bittesmå bobler. Og hvis du ser på toppen her også, så er det masse bittesmå bobler. Og jeg husker fra i går, da hadde vi 50 gram gammelstarter, fordi vi tok ut 50 gram. Og så tilsatte vi 50 gram mel og 50 gram vann. Så oppi her vet jeg nå at det er 150 gram starter. Så det jeg nå skal gjøre er at jeg skal ta ut 100 gram starter, sånn at jeg har 50 gram igjen. Så jeg skal altså ta ut 2/3 av starteren. Så skal jeg bare nulle den ut. Ja, tok jeg litt mye. Det får være. Og så gjør jeg det samme som jeg har gjort alle andre dager. Nå tilsetter jeg nytt mel, 50 gram mel, halvparten grovt sammalt, halvparten fint, og 50 gram vann. Det trenger ikke være så nøyaktig som det jeg er nå, men nå føler jeg bare at jeg må være det, fordi jeg står og blir filmet. 50 gram vann. Der er vi. Sånn. Og der er vi. Nå har vi 50 gram gammelstarter, og vi har 100 gram ny deig oppi her, som bakteriene nede på kan spise og kose seg med. Og det jeg gjorde nå, det skal du egentlig bare fortsette med på... Dette var dag 3, gjør det på dag 4, 5, 6 og 7. Og gjør det egentlig til du begynner å få den starteren som du kan bake med. Mat starteren din ca. 12 timer før du skal bake med den. Og for å vite at du har en starter du kan bake med, så gjør man det man kaller da, the float test. Og da skal jeg bare hente litt vann. Flow-testen består egentlig av å se, har starteren min nok gass i seg til at den flyter? Nå skal jeg ta en... nå fant vi ut at den ikke har det. Og som sagt, du må gjøre det her, hvis du har matet starteren din ca. 12 timer før du skal bake, så skal det her den flyte. Hvis ikke, så ser den sånn ut. Da synker den som en stein. Nei. Se! Du ser den flytter. Sånn skal den se ut. Jeg tror ikke jeg ville begynt å bake med akkurat denne. Men jeg vet at hadde jeg brukt den for kanskje 12 timer siden, så hadde den vært mer enn bra nok til å bake med. Legger den der, ja. Skammens skål. Så hvis... surdeigen din flyter, så vil det da si at du har en aktiv starter. Og det kan du egentlig, du kan lage det fra bånda, sånn som jeg viste her nå, men du kan også få en liten del av en aktiv starter av for eksempel en venn som baker med surdeig, eller kanskje du drar på et bakeri. Og det du gjør da når du kommer hjem, er å putte den lille klumpen som du får, kanskje det er 20-30 gram,
putter du den i en litt større bolle eller beholder, og så tilsetter du nytt vann og mel. Og egentlig da, etter bare en dag, så skal du potensielt da kunne bare begynne å bake med den starteren. Kanskje du trenger å bake, nei, mate den i 2 dager, kanskje du trenger å mate den i 3 dager, men du slipper å gå gjennom hele prosessen med 7 dager. Så hvis deigen flyter, så har du det vi kaller for en aktiv starter, og da kan du egentlig bare begynne å bake med den. Du kan også få, for å slippe å drive og lage din egen starter helt fra bunnen igjen, da, så kan du også få en starter av en venn, eller kanskje du drar på et bakeri, og da får du liksom liten klump på 20, kanskje 30 gram. Og da, det du da gjør, er at du tar den med hjem, putter den i en litt større beholder, du tar ikke ut noe mer, du tilsetter nytt vann og mel, og da kan du begynne på dag 3 for eksempel, med 100 gram vann og mel til sammen, blander det opp, og så ser du om det begynner å boble. Kanskje du da trenger 2 dager på at den skal liksom komme i gang, kanskje 3 dager. Ikke stress om ikke det skjer noe med en gang. Den må tilpasse seg litt det miljøet den er i også, kanskje. Du vet. Og du legger kanskje merke til at jeg har ganske mye mer starter her enn bare 150 gram. Og det er også fordi at jeg har valgt å bulke den litt opp litt, for jeg pleier noen ganger å bake 2, kanskje 3 brød av gangen. Og da trenger jeg litt mer surdeigstarter. Så da tar jeg bare ut litt mindre surdeigstarter, men tilsetter enda mer. Prøver å holde det ca. 1/3 gammel starter til 2/3 nytt vann og mel vektmessig. Da. Og så er det jo det store spørsmålet, hva skjer hvis jeg ikke får liv i starteren min? Eller også, hvor lenge kan jeg la den stå uten at jeg mater den? Og det kommer jo helt an på. Jeg vil kanskje si at denne surdeigstarteren her kan vi fint la stå i kjøleskapet en uke uten at vi trenger å mate den. Og hvis den står, vi har vel kanskje latt den stå lenger enn det også. 2 uker kanskje. Og da er den jo ikke aktiv igjen med en gang, men jeg føler på en måte at når jeg da begynner å mate den, at den er sånn ekstra sulten, så den bare puff, den puffer opp og er dritklar til å bakes med. Så du trenger ikke mate den hver dag. Jeg mater den kun når jeg skal bake med den, og kanskje litt sånn innimellom, ellers hvis det går veldig lang tid mellom hver gang jeg baker. Og hvis ikke du får dreis på starteren din, så vil jeg bare sjekke ut, er det veldig varmt her? Er det veldig kaldt her? Bruker jeg veldig kjipt mel? Kanskje du kan prøve litt sånn grovere økologiske eller mel? Og så kanskje du bare trenger litt tid. Kanskje du må snakke litt med den? Kanskje du må bare ta litt opp i den? Kanskje det ikke er så mye bakterier nede der? Kanskje du får rent kjøkken til og med? Og så er det bare det viktigste av alt, er å aldri bruke opp all starteren din. La det alltid være igjen 15-20 gram av starteren din. Hvis du klarer det, så kan du ha en starter resten av livet. Og du kan gi til alle venner og familier du er med i, sånn at de også kan bake surdeig. Aldri bruk opp alt av surdeig i starteren din. Men så må du huske det aller viktigste med en surdeigstarter, og det er at du må ha et kult navn. Så skriv i kommentarfeltet hva surdeigstarteren din heter, eller hva den skal hete. Og dette her er Yeasty, for jeg synes at de beste surdeigstarterne har en veldig god historie bak seg, eller er et veldig morsomt ordspill. Og hvis det er noen andre du kjenner som lurer på det her med surdeig, og hvordan man starter sin egen starter, eller mater opp sin egen starter, så send de denne videoen her, og så får vi masse deilig surdeigsbrød rundt om i det ganske land. Takk for at du så på denne videoen her, og lykke til med ditt surdeigseventyr som vanlig. Jeg har ingen intensjon om at dette her skal bli en matkanal, men jeg har plutselig blitt litt inspirert og har et par andre oppskrifter jeg også har lyst til å dele. Så følg med, liksom trykk abonner og trykk tommel opp, så får du med deg når neste video lander inn din YouTube nær deg.